Åh, jeg vil ut på eventyr. Jeg er så lei av å være en bondegutt nå og jobbe på den gården her. Nå er jeg voksen. Jeg vil ut på eventyr. Så, ut og redd prinsessa og bli... Nei, forresten. Jeg har egentlig lyst til å gå til kongen og vise han hvor sterk jeg er og true han. Og så, eller forresten, kanskje prinsessa ikke er sånn om det likevel, for det kan jo bli ganske greit å få lage frokost til meg. Men på den andre siden kan kongen få masse tjenere. Åh, jeg vet ikke hva jeg skal velge for noe. Så... På den ene siden så kan jeg da velge ut på oppdrag og redde prinsessa og gjøre store gjerninger. Eller være litt mer dyster og true kongen. Jeg vet sant det ikke. Hva velger du for noe? Hello! Denne episoden her sponset av mine fantastiske støttere på patreon.com, /takras. Tusen takk til dere for alle støtten dere gir. Det betyr veldig mye for meg, for motivasjonen min og for å være klar å lage i fremtiden. Og snart nå, så hvis jeg får mange nok, så kan vi begynne å velge spill som dere vil ha. Ut fra en liksom en snapbutikk egentlig, og da blir det skikkelig spennende. Ok, tilbake til anmeldelsen. Dette er Knights. Og det handler om tre brødre som skal ut og bli riddere. Boka begynner sånn. Ok, blank første side selvfølgelig, men denne veien. Sånn begynner boka. Rett på sak. Du leser en liten morsom historie med artige tegninger. Og så kommer du videre og videre. Bare spole litt fort forbi. Og så kommer du hit. Og det er ingenting som er forklart til denne. Det står bare noen tall her og der. Men heldigvis så er det ikke vanskelig å gjette seg til at du skal gå til bildenummer eller sidenummer som står her utifra de valgene du tar. Og fire, vel... Det er jo sikkert på neste side, det. Fire, det hadde du gitt. Og som du ser, så er 1, 2 og 3, de har ingenting med hverandre å gjøre. Her er det vinter, her er det fjell, og her er det en gammel mann med en hund. Og her har de da oss som står foran han. Så, da står det også i teksten, gå til 25. Da går det 25. Og nede på siden her, så står det veldig enkelt og nummerert hvordan man finner neste side. Så bare la meg videre, så ser du her står det godt nummerert. Vel, jeg kan ikke si alt for mye nå uten å spolere, men jeg kan vise deg det her, uten å skjule disse numrene, i hvert fall sladde de. Når du ser, det er, her er mye vinter da, men det er veldig variert med hva du kan gjøre for noe, og det er ganske spennende også. Og det er det som er nøkkelen i boka. Men alt du gjør er utifra valgene dine, og valgene dine, de gjør du hvis du følger da side 25. Og i rute nummer 25 så finner vi historien videre, og her får vi da en introduksjon til hvem vi er. Og her skal vi gjøre et valg. Vi skal velge å være en av disse guttene, eller brødrene, og så må vi skrive ned da bakast i boka her. Her. Eller skrive ut på internett og få sånn. Og så skriver vi ned detaljene her. Her kan du skrive ned styrke, smidighet, intelligens og karisma, akkurat som et rollespill. Du kan skrive mye gull du finner, hvor mange... smykker du finner, eller sånn armlenker du finner, eller hva heter det for noe. Hvor mange nøtter du har brukt. Hvis du har brukt 5 nøtter, så må du tilbake til kongen og vise hvor flink du har vært. Og så går du videre og følger intensjonen. Her er reglene i spillet. Her står alt du trenger å vite, så det er ganske greit. Det kommer underveis, du slipper liksom å lese det opp til regler før du begynner boka, og det er en del av historien, og det er morsomt forklart for enhver til å like, egentlig. Så, neste er 88, og 88 er ikke her. Da må vi bla igjen. Det er veldig mye blading frem og tilbake her. Så jeg kan ikke vise alt for mye uten å spolere noe, men jeg kan sladde det, så vi bare kan se på bildene uten at du vet for mye her. Så grafikken er ganske allreit, veldig tegneserieaktig, akkurat som det skal være. Og det er barnevennlig, egentlig alt sammen. Så dette er jo på engelsk, men jeg leser da for min sønn. Så jeg oversetter på direkten, og han synes det er veldig spennende. Og valgene han gjør, de overrasker meg stadig for det. Det er veldig mange valg som skal gjøre, men det tar vi etterpå. Det er i hvert fall veldig morsom grafikk. Det er detaljert. Og her ser vi da en sånn måne. Hver gang vi kommer til et bilde av en måne, så må vi krysse av på arket vårt. Her. At det har gått en ekstra natt. Og hvis vi kommer til månen igjen, så må vi krysse av nok en gang, for vi sløser med tid. Målet med det oppdraget her, det er å bli en ridder. Og å bli ridder, så må du bevise det for han mannen her, som krever at du skal samle inn sånn modighetsarmbånd her. Og det må vi da bruke øyeområdet å finne, for de er skjult på bildene. Så her, for eksempel, her har vi da et bilde med en armbånd på hånda hans. Men du må se det. Hvis du ser det, så noterer du det også på arket ditt. Og så kan du gå videre. Og kanskje andre ting du kan gjøre også. Det står å plukke opp penger eller plukke opp sverdet hvis det står.
veldig mange interessante valg. Dette er selvfølgelig ikke et brettspill, men det er et spill. Og det er bok nummer 1 i Knights-serien. Jeg vet ikke om det blir en serie. Men det er fra Blue Orange Games, og de lager også brettspill. Men nå har de valgt å komme med en bok i den såkalte Choose Your Own Adventure-stilen. Hvor du gjør valg underveis, og så må du hoppe frem tilbake i boka utifra de valgene du gjør. Så, det er en bok. Du blir ferdig med den. Men det er mange valg å gjøre underveis, og det er mange morsomme valg også. Og noen valg er basert på hvilken karakter du valgte i begynnelsen. For de har forskjellige intelligensnivåer og styrke, smidighet, som da blir testet underveis i boka. Og testen sier at hvis du har mindre enn 13 eller noe, så går du til siden der. Hvis du ikke, så går du til den siden. Så det er sånne valg som du på en måte har gjort for deg, men som er bestemt basert på ditt tidligere valg. Så sånne bøker er jo veldig sårbare med tanke på at du kan ikke spille så mange ganger igjen. Men den største sårbarheten er hvis historien er dårlig. Og er Knights dårlig? Nei, det er den ikke. Jeg synes det er en morsom bok. Det er godt illustrert, det er morsomme fortellinger og morsomme situasjoner som oppstår. Og sønnen min gjør valg som ikke jeg ville gjort, og ja, det blir litt morsomme situasjoner ut av det også. Og det er gøy å se at han gjør andre ting som jeg ville gjort, for da blir det helt andre historier. Så vi har prøvd gått igjennom her noen ganger nå, og av og til går det dårlig, og av og til så henger vi fast. Og det er litt sånn ulempe også med boka. Det er SD i boka, skal jeg se, så henger vi nemlig fast, fordi de har glemt å skrive ned tallet på hva som er side. Se her, på nummer 71, så har jeg da notert ned på skiltet hvor vi skal gå videre. For der står det liksom Golden Wood og ikke noe nummer, så det måtte jeg da sjekke hva i verden. Det er et annet nummer også som er skjult på siden her. Og det er morsomt også, for mye av det du kan gå videre på, det er sånn skjult tall som ligger rundt omkring. Og hvis du ikke ser det, så går du kanskje ikke glipp av noe som du vet om i hvert fall. Men hvis du ser det, så kan du gå til den siden, og kanskje du merker nå at du finner noe fantastisk, eller at du har en felle. Men det er sånn små detaljer som gjør at boka er spennende å lese om igjen, og skikkelig på, nøye på hvert bilde, og finne ut hva i verden er som skjer her for noe. Det er veldig spennende. Jeg liker det Knights godt nå. Nå begynner liksom å bli litt lei av historien, for det er jo bare en bok, og hvor ofte leser du en bok om igjen, uten at det går litt tid mellom, det er liksom det. Men i og med at du har mange forskjellige valg å gjøre i boka, så er det spennende å gå tilbake igjen og begynne på nytt. Men akkurat det med å begynne på nytt, hvis du finner ut at du døde, du kan dø i boka her, sånn plutselig, er det så gøy å gå helt på nytt igjen da, om du bare går og spoler tilbake til det forrige bildet? Ja, du kan jo selvfølgelig gjøre det også, det er jo ikke opp til deg, men boka sier at du skal begynne på nytt. Men det er i hvert fall spennende å gå gjennom denne boka. Det er det. Det er en morsom historie, og jeg kan fint anbefale den for litt yngre av den også. Det er liksom ikke så spennende for meg som voksen å lese gjennom boka her alene. Det er litt sånn Asterix-stemning i det, på en måte. Og jeg har liksom vokst ifra det. Men hvis du har likevel, det er underholdende, det er det. Men hvis du har noen litt mindre å lese, så er det veldig morsomt å dele en historie med dem. Ok, tusen takk for at du så denne episoden av Brettspill med Takras, og bok med Takras. Jeg håper å se deg i neste episode, og håper du har fått et godt inntrykk av om dette er en bok for deg eller ikke. Ok, snakkes!